speak with clarity. Cause there's too much noise around us. Well, maybe it's just me. Hei, velkommen til en ny reisevideo. I dag jeg i Miami sammen med Erlend, også kalt Discover Erlend. Hallo! Det vi skal med denne turen først og fremst, vi skal sjekke ut byen, leie noen sykler, se hva som finnes, ned til Ocean Drive. Vi skal på basketballkamp, Miami Heat mot Boston Celtics. Stor match. Krysser fingrene for Miami Heat seier, det håper vi blir bra. Erlend skal blant annet trene med en tidligere lagkamerat, Rhett Bernstein. Han har startet Soccer Shape her i Miami, så det tester vi ut, filmer litt derfra. Og så er det Wynwood Walls, med graffiti-vegger som laget på tidlig 2000. Kjempekult, så skal vi sjekke ut det. Savner vi Norge? Nei. Er du på solkrema? Nei. Nei. Det vi venter på nå egentlig at det var noen veteraner som hadde, gamle veteraner som har enten skadet bein, mistet en arm, et eller annet sånt, skal ha sykkelvis gjennom hele Miami. Det sørger politiet for at settes pris på, så de har stenger av alt. Hvor varmt er det nå? 18, 19, 20, 30. Er du klar for basketball? Hell yeah! Kjør basketball! Hashtag hjemmelengse! Ut og går! Hvordan går det? Hva har vi passert? 2 mil snart? Ja, 26.000 steps og 2,4 mil eller noe sånt. Ja, så vi ender nok på godt over 3 mil i dag. Det vet du. Bare going. Må tell. Må tell skal du komme her rundt i denne byen. Hashtag bløde tilbake.
Ny dag. Ny soloppgang. Ja, håper vi. Håper vi. Det litt skya, så vi får se hva vi får til. Det går nok fint. Basketballen ble seier i går. I dag skal vi prøve å ikke gå fullt så mye. Vi ganske ødelagt i beina. Så vi finner sykkel i dag. Skål da. Så slipper du tran. Pet bags. Og nå skal dere bæsje på oss her. På hva jeg og Sivert gjør når vi i Miami. Du har fått teste formen? Nei, ikke egentlig, men det blir... Ja, det blir gøy. Ja. Kjør trening. Kjør trening. Han sliten for å si det sånn. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Kom til oss ut til Wynwood. Wynwood Walls. Hva Wynwood? Nei, det et sted med malerier og... Graffiti heter det. Graffiti, graffiti på alle veggene i hele byen. Ta en 360-spin. Ja, det du ser rundt her, det er kunst på alle veggene. Det er kult. Nå skal vi gå rundt, kikke her og se hva vi får til. We got his joining.
That's cool. This is the last working wooden escalator in the world. The plates are metal, but all the working gears underneath it are all made of wood. There is no other one like it. Nope. The last working one in the world. Okay, buddy. Siste dag. Ja, nå er det å filme solgang. Du filmer solgang med drona. Ja. Det ser sånn ut. Litt uheldig med noen skyer, men altså... Ikke klage, skal vi da. Nå ser vi sola begynner å komme her, så da... Ta med oss den.